Messim Bushwab Sidinka, Messim Meftavar Desheta Duye Bershengi, Tamuride Busholatskal Clara, Tae Katesim and Dobelgini, and the Charleroi, Tae Vorbiva Kana, So Naklas Muride Tamurudad and El Kanora, Le Prezitska, Tanaklebut Barikinura. Carmen Todor er barn av to Auschwitz-overlevende. Hun er barn av Clara Josef, som er norsk. Og så er hun barn av Josef Todor, som er fransk. Det er halvdags lastet på du på trinn. Det kan ikke mer berilles. Rådene er skjønnen enn det la la tjunga, så det skjøv meg. Det er selv meg dur. Modernas Sargamesh und dem, der Pennas von Modernas Lerum, Janas Tatonas Le, der Jantelende Bano, der Tovenbe, an der Dusha, der Schonas Gasoprelende, der Mayangal Sartejan, Kidenas Lengedandle, zum Nakune Avri, an der Lenge Muya, der Janas Pengete Nayaren, Peter Mukelas Gasoprelende, der Merenas Sarakenas Le Samule. Så det er 66 norske rom som blir sendt til Auschwitz, og det er 4 som overlever. Så sjansen for å overleve var jo minimal, og at Clara klarte å overleve er jo helt utrolig. På 1920-tallet så var det noen romfamilier som hadde norske statsborgerskap og norske pass, og reiste rundt, både i Europa, men også mye i Norge. Så bestemte norske myndigheter seg for at man skulle bli kvitt dem. Først så startet man med registrering, og så erklærte man passene for ugyldige, og så innførte man en sigøynerparagraf i fremmedloven, som gjorde at utenlandske sigøynere ikke fikk komme til landet. Og det betyr jo at disse familiene, som da tidligere var norske statsborgere, plutselig var statsløse. Siste gang de er i Norge er i 1931. Så prøver de å komme tilbake fra Europa i 1934, når det begynner å stramme seg til i Europa. Hitler har kommet til makten. Og da sender norske myndigheter et telegram til danske myndigheter. Da står de på grensa mellom Danmark og Tyskland. Og så sier man at man vil ikke ha de her. Da blir de avvist en siste gang. Da blir de statsløse rom i Europa. Med en gang tyskerne kommer, så begynner de med forskjellige direktiver mot rom, eller sigøynere. Også i 1944 så begynner de å arrestere de. Og da blir Josef og Karoli-familien også arrestert, og så blir de deportert med tog til Auschwitz-Birkenau. I Auschwitz så var det jo en egen sigøynerleir for rom. De ble satt på helt sånn eksistensminimum, og under eksistensminimum av mat. Barna døde på de mest grusomste måter. De døde som fluer, og de døde veldig mye av en sykdom som heter NOMA, som er en sånn underernæringssykdom. Det kan jeg ville, fra Kodola Kadora, Jeg ville nasvale, bare nasvale. Så leduka le kanoske palakodo din avri andalende. Ta mule anda nasvale mule bukengo. Tande kodola tsetura tsebiri nastes ascharen, kado nasvale mo. Ta mula smente muroda, tak bersta dopas palakodo chasarde muroda, mule muridei. Ta kote rova vas mure burnika, jajes, ta tchaches. Ta leduka le kinonge, hale mwedar do resta mwade lora. Ta tsebirin de te baharen ba. Ta me inke soufri vandako do la kinora ke hale bon. Premanda tsarable, ta tsatses, tsekho kaba, nekho kha imo kate.
Etter krigen så står jo fortsatt sigøyneparagrafen i norsk lovverk helt fram til 1956. I alle tilfeller har vi i loven et eksempel på rasediskriminering som på en opprørende måte bryter med vanlig norsk syn på medmennesker og som er egnet til å kaste skam over Norges navn blant andre nasjoner. Derfor bør sigøyneparagrafen ut av loven så snart det overhovedet er mulig. Så det tar jo over 10 år før man da tillater rom å komme tilbake til Norge. Og så sakte men sikkert så kommer de samme familiene som var her i mellomkrigstida, kommer tilbake og installerer seg. Sommeren er sikkert den beste årstida også for sigøynerne som farter omkring med hester og telt på gammeldags vis. På nytt, men selvfølgelig med en stor mistillit. Altså, de er bekymret for institusjoner. De har jo levd det her på kroppen. De vet hva det betyr å stadig bli stoppet av politiet, stadig bli kontrollert overalt hvor de er. Diskrimineringen fortsetter jo hele veien. Og det er på en måte majoriteten nødt til å være klar over. At her kommer det en minoritet som har et holocaust-traume. Holocaust er jo en del av deres identitet. Det er en del av deres historie som de bærer med seg i kroppen hver eneste dag. Det tror jeg at det er viktig at vi i majoriteten da er klar over.